ravn. Du vet du har tatt min festemø fra meg og gir oss til erkefiender. Derfor byr jeg deg på holmgang om tre netters frist på Øksneholmen. Unne med Gud å vinne. Med dette sverd jeg skal kløyve deg. Du får aldri helga fra meg. Ravn! Du skal dø! Nei, ravn, jeg skal slå deg! Ravn! Nei! Du har tapt. Du har mistet ditt sverd. Og selv tapt. Du er såret. Kampe før, ravn. Med litt å drikke kan jeg enda kjempe videre. Jeg skal gjøre det, ravn, men svik meg ikke. Her. Takk. Takk. Jeg unner deg ikke helga. Dø, ravn! Åh! Helga er